hovedkvarteret. Et enkelt forsøk kan ikke skade. Supergekko-muskler! Han ødela planen deres, og de tynne øglearmene hans laget ikke en skramme. Se ninjamesteren bruke all sin styrke! Ninja knekk og knus! Lekeplassen! Å nei! Uglevingen min! Jobba, Gekko. Takk. Jeg kan jo bare prøve en gang til. Hæ? Men jeg er veldig forsiktig. Jeg vet jeg kan få medaljongen. Særlig med mitt supergekko-trippelslag. Den øgla har ikke en sjans. Jaså? Jeg tar den neste gang. Bare vent. Ninjalino rambukangrep! 1, 2, 3! Hva? Jeg vet at jeg er sterk nok! Gekko steinknuser! Klar? Klar! Måtte den beste superhelten vinne! Se på superflyteknikken min! Kult! Men se på superøglegrepet mitt, da! Ingenting sammenlignet med mine superkattehopp. Hei! Hei, det er urettferdig! Na-na-na-na-na! Ha! På tide å slippe katta ut av sekken. Superkattefart! Supergekko-muskler! Hei, det er også urettferdig! Superkattehopp! Og sånn er det du vinner. Mine superhelttriks var absolutt best. Glem det! Mine var mye kulere, så jeg vant. Jeg vil si at mine superhelttriks er de beste, så jeg vant igjen. Ingen kan måle seg med meg. Jeg er vinneren, Ugline! Hæ? Gekko? Kattegutt? Kattegutt! Månejenta har tatt dem. Åh, hvis jeg ikke hadde prøvd å slå dem, hadde vi fortsatt vært sammen. Hei! Det er på tide å være en helt! Lag A vant! Ser dere, pysjhelter? Se hvor fort møllene mine kommer med byttet mitt. Hei, Månejenta! Møllene dine er flinke, men jeg vedder på at de ikke er sterke nok til å hente den aller største leken der. Den svære T-rexen! Hva? Enkelt. Jeg får bare alle til å samarbeide for å hente den til meg. Blomster? Men det har vi ikke. Ikke noe problem. Superkattefart! Ikke pek på meg med den fingeren. Dere skal gjøre som jeg ber dere om. Så ta dem! Hæ? OK, pysjhelter. På tide å få disse sommerfuglene hjem. Forsiktig. Hallo, sommerfugler. Vil dere fly med meg? Vi drar denne veien. Se på fargene mine, sommerfugler. Kom igjen, jeg skal vise dere dem. Hva? Er det sånn dere vil ha det? Pent og forsiktig? Det stemmer, Månejenta. Og nå skal jeg prøve det også. Jeg beklager at jeg var så brå, sommerfugler. Men jeg har hentet alle blomstene jeg kunne finne. Her. Vær så snill og bli med oss. Sånn, ja. Godt jobba, sommerfugler. Tusen takk. Hæ? Hva? Månemagneten min er ødelagt! Åh! Vent! Sommerfugler! Dere kan ikke dra med dem! Mel! Hvor er dere? Mel! Hva er det dere driver og somler med? Ta dem! Jeg sa ta dem! Mel spiste mel! Blir dere også med? Det hadde vært hyggelig. Ja, jeg lover å være grei mot dere.
Nei, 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 nei! Nå har jeg ingen hjelpere! Det er urettferdig! Dere, nå synes jeg nesten synd på månejenta. Flaksene! Frosne! Fjær! To små isblokker ligger på en vei! To små isblokker har det kaldere enn meg! Gekko! Jeg har en plan! Jeg har en bedre plan! Smygende slanger! Hvis jeg bare hadde holdt meg til min egen plan! Og brukt mine egne superkrefter! Det er på tide å være en helt! Superøglegrep! Nå er det tid for min plan! Dere kan hjelpe ved å smadre så mye av Romes isbane som dere kan! Klar for litt isbowling? Hæ? Hæ? Hei! Kanskje Gekkos plan kan virke? Kom igjen! Nå knuser vi litt is! Hæ? De isstapphune smadrer den fine isbanen min! Nå er det bare én vei å kjøre! Nå skal jeg vise Romeo hvordan man beveger seg på isen. Superøgle grep! Ha! Hallo, Romeo! Med mitt superøgle grep er jeg bedre på isen enn deg. Tullball! Labbkjelken min er laget av et geni! Meg! Så det er helt umulig at dette dere korka kålhuer kan slå en trinn. Vi får se. Heia, Gekko! Prøv å fange meg. Supergekko-muskler! Tok deg, Romeo! Ja! Ja! Og nå lander jeg sakte. Godt jobba! Jeg visste du kom til å klare det. Ser du? Du måtte bare gjøre et forsøk. Ja! Mel! La meg gå, pysjplageånder! Det er slutt, månejenta. Ja. Vi har månebrettet ditt, så nå kan du ikke stjele flere gaver. Åh! Åh, det er urettferdig! Jeg får aldri en ordentlig jul! Jeg er bare helt alene. Hva? Mener du at du er helt alene i jula? Men det er veldig trist. Hei! Du kan jo feire julaften med oss. Med dere? Ja, vi må få alle gavene og julepynten tilbake på plass. Du kan hjelpe, så kan vi feire jul sammen. Hva sier du? Ok. Tror jeg. Så hopp på! Nå skal vi redde jula! Ja! Ja! Siste. Kjempefint! Og du har blitt veldig flink til å styre månebrettet, Gekko. Takk! Nå når jeg har funnet ut av det, er det kjempegøy! Du har virkelig hjulpet oss, månejenta, så du får brettet og magneten din tilbake. Ok, men dere skal vel videre nå, så da er nok jula over for meg. Ta det med ro! Vi drar ikke ennå. Vi må stoppe et annet sted først. Det går nok bra, Gline. Vi har det nå. Kattegutt, Gekko. Jeg er så lei for det. Jeg ville bare at dere skulle se hvor flink jeg er i fotball. Men det vet vi jo allerede, Ugline. Og du hadde vært enda bedre om du spilte ballen videre. Du har rett. Det er en lagsport. Og vi er jo et lag. På tide å være en helt! Vi må prøve å få Ugline ut av denne måneballen. Vi kan jo punktere den med en slags veldig stor spiss ting. Hva med flaggstangen utenfor museet? Gekko,
Du, trilleballen! Kattegutt, hjelp han med å styre! Hvor er de pushplagåndene? Denne veien! Litt til venstre. Pass på den! Lyktestolpen! Hvorfor går det så sakte? Det er månejentas månemagnet. Den er for sterk. Jeg har det! Vi må spille på lag. Gekko, bruk supermusklene dine. Kattegutt, bruk superfarten din. Og jeg bruker uglevingevinden min. Ja, godt jobba, pushhjelter. Dumme ding! Nå punkterer vi måneballen! Supergekko-muskler! Vi må rulle den så fort vi kan, lagspillere! Ja! Hva driver dere med? Nei, nei, nei! Ja! Så lenge vi alle samarbeider! Det på tide å være med helt! Dansen er helt grei, men ikke like morsom uten en liten kattegutt. Hei! Kanskje jeg skal krympe dere også, Ninelinor? Hva er det du gjør da? Hvordan er det da? Kutt ut! Du vet ikke hvilke knapper du skal trykke på! Men du kan ikke peke med krympeslangen. Jo, det kan jeg! Nei! Jo da! Nå er det nok! Gi oss den krympeslangen, skurker! Krymp det fjærhjernefjolse! Og ta den øgla, Ninelinor! Hjelp! Nå skal dere krympes, pushhelter! Øgleøyne! Hva driver du med? Det er noe som kiler meg! Ja! Woohoo! Jeg står igjen! Supergekko-muskler! Ja! Ninelinor, ta den krymperen! Ugline, du må ta den! Hei! Der er månejenta! Fort, kattegutt! Bruk uglesvømmerens klør og ta den gylne mikrofonen! Klørene? Hvordan gjør... Der! Den der! Nå får ingen se Jaden Houston. Ikke hør på henne. Hun skulle ikke tatt den mikrofonen i det hele tatt. Nei, men jeg burde ikke fått deg til å la meg fly uglesvømmeren. Og jeg burde ikke tatt imot noe av det dere ga meg. Jeg angrer på at jeg lot dere konkurrere om billetten. Vi prøvde å få deg til å velge mellom oss. Unnskyld, Ugline. Unnskyld. Jeg vil ikke gå hvis ikke du kan gå. Det er greit, dere. Det aller viktigste nå er å få tilbake denne mikrofonen. Det er på tide å være en helt. Selv om den er ødelagt, så er ikke denne mikrofonen din, månejenta. Få den tilbake! Den er nok ødelagt, men den er fortsatt gyllen og fin. Og min! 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 Ugline, når vi har tatt oss av møllene, så tar du mikrofonen fra månejenta. Her er jeg, møll! Dere kan ikke ta meg! Supergekko-kamuflasje! Men
tur. Superkattefart! Ukline, ta mikrofonen nå! Hva? Hjelper du meg? Takk, lille Ninjalino. Jeg skulle ha hjulpet deg da du trengte det. Vi skal alltid hjelpe når noen har problemer. Unnskyld. Det er på tide å være en helt. Nå, hvis dere vil at jeg skal slippe dere fri, så fortell meg hvordan jeg kommer inn i hovedkvarteret. Hva? Glem det! Hæ? Hva? Kom du deg løs? Det stemmer, Natt-Ninja. Og du får aldri overta hovedkvarteret. Ikke med kattegutt å stoppe deg. Det var du som slapp den pysjpusekatten fri, var det ikke? Superkatten! Du har den! Dumme Ninjalinoer! Jeg stopper pysjplagonene selv! Klistreklæsj, klistreklæsj, klistreklæsj! Se opp! Slutt å hjelpe ham, lille Ninjalino! Superkattefart! Tok deg! Det er urettferdig! Dere pysjhelter ødelegger alltid planene mine! Kattgutt, hva driver du med? Hjelper! En helt hjelper alle! Selv Natt-Ninja! Ja vel, du har helt sikkert rett, lille Ninjalino. Jeg burde nok si tusen takk. Kom igjen, Ninjalinoer. Da får vi vel si farvel. Den ninjabussen ser jo kjempesterk ut. Tenk om jeg faktisk er for liten. Vi redder deg, Gekko! Det går bra, Gekko. Jeg kommer. Pelsdotter, jeg sitter fast. Hjelp! Gekko, vi trenger hjelp! Smygende slanger. Trenger dere min hjelp? Det er sånt venner gjør. Venner passer på hverandre. Og det var det dere gjorde for meg. Ja! Så da er det det jeg skal gjøre for dere. Det er på tide å være en helt. Svart og ninja blå. Kattegutt, Ugline, jeg trenger hjelp. Jeg kommer, Gekko. Endelig fri. Hei, Natt-Ninja. Tre pysjhelter som hjelper andre slår alle ninjalinoene dine. Pysjhelter, kjør på. Litt unna ham. Han er min. Følger alt etter en lekker duft, ikke sant? Kaker!
superkattefart! Kaker! Ja! Her deg! Du er min dokke nå! Nei! Han er min! Han vet nok at han er slått. Men du risikerte å miste kaka. Men vi fikk den jo, og disse fantastiske mesterfangballongene. Du hører jo ikke etter. Jeg skal ha et øgletema. Det er noe du tror, Gekko. Vent til du ser hvor kult det blir. Hæ? Den fantastiske mesterfangkaka. Jeg hadde så lyst på den øglekaka, men jeg endte opp med denne kjipe kaka her. Med mindre dere kunne tenke dere å bytte. Glem det! Hei! Ja, vi bytter! Nei! Mesterfangkaka? Ja, denne kaka er råkul! Virkelig råkul! Særlig hvis du trykker her! Hæ? Hva er det som skjer? Åh, dette er ikke en vanlig kake! Det er en klistreklæsj splatterbløt kake! En klistreklæsj splatterbløt kake? Ja! Når siste del av glasuren har blitt blå, vil det sprute pisket krem overalt! Og når noen prøver å få den vekk, vil de bli sittende fast i klistret! Til pass for dere som ville ødelegge festen min! Hvis alle blir sittende fast, så er det ingen som kan komme på Gekkos bursdagsfest! Beklager, Gekko. Dette er min feil. Jeg har visst gjort en feil. Men nå har jeg en idé. Det er på tide å være en helt! Ja! Nå skal jeg blåse ut lyset mitt! Hæ? Hva er det bråket? Ikke glem! Pushman inn vinner! Jeg vant! Hva er det disse pushpappskallene driver med? Hæ? Vent, er dette en slags selskapslek? Kom igjen! I en runde til! Hæ? Kravlende krypdyr! Hva? Gekko! Øglegutten fikk smake på kraftfelt-fryseren min. Ingen kommer inn i månehyet mitt. Og ingen tar måneskulpturen min fra meg. For den er min! Min, min, min! Ha! Du får ikke beholde den lenge. Månejenta! Du vant! Statuen er din. Nå drar vi! Jeg visste du ville ta til vettet til slutt. Hva med Gekko? Vi befrir han. Og ta tilbake statuen din også. Du må bare løpe ned brandtrappa, og så gå opp igjen på innsiden av bygget, for så kom ut den døra. Hvis du tror det funker. Kom igjen, kattegutt. Nå! Det er slutt, månejenta. Hæ? Kattegutt! Jeg tror jeg tar med øglegutten og pusekatten også til månehyet mitt. De blir flotte statuer. Så, ugline venneløs. Vil du også bli innredning i månehyet mitt? På tide å være en helt, tror jeg. Ok, da gir jeg den til deg. Ugle... månestatuen er din. Bare la Gekko og kattegutt gå. Sier du virkelig at den er min? At jeg kan... Få den? Ja, du kan få den. Kan du la vennene mine gå nå? Nei. Nei? Men... Hva? Har du glemt at jeg er en skurk? Og nå så skal jeg ha den siste pysjmaskestatuen min! Ugline!
Det er på tide å være en helt, og også la dere hjelpe til. Superkattefart! Å hjelpe meg å slå Romeo er mer gøy når dere er superhelter. Amanda blir til. Ugline! Jens blir til. Gekko! Pysjheltene! Vi må få tak i Romeos superdatamaskin. Hvis vi stopper den, stopper robotene. Vi gjør det. Hæ? Gå og hjelp de andre robotene, Robocop! Nei! Fyr i gekkofly! Hvem av dere er det ekte Gekko og Ugline? Jeg er den ekte Ugline. Jeg er den ekte Gekko. Det er meg. Nei, meg! Hæ? Hva nå, kattekassegutt? Du ser ikke forskjell på dem! Robotene dine har nok superkrefter, men de er ikke venner som vi er. Ugline, Gekko, ta imot! Ja! Sparke rundt kass! Snurre piruett! Hæ? Ser du, Romeo? Jeg vet hvem vennen min er. Klar for en oppvisning? Ja! Stopp dem! Stopp hva de gjør! Stopp dem! Ja! Ja! Wow! Ops! Det var veldig dumt av meg. Det er greit. Den ekte kattgutt er tilbake. Tusen takk. Og jeg har en idé. Hvis Nattninja og Ninjalinoen og hans også blir sinte, så kanskje de også roter det til. Kom igjen, pysjhelter! Stopp, din kokokatt! På tide å stikke innom. Nå er det dumt. Du krasjer. Med mindre det er et annet knep. Og det er det. Ugline! Ta det med ro. Det gikk bra. Jeg er lei av å bare ha én pysjheltstemme. På tide å få alle tre. Å nei, jeg mistet stemmen min. Han tar våre stemmer også. Betyr dette at den geniale Romeo har alle stemmene våre? Det er fordi han er så råkul. Men det er ikke vi. Uten stemmene våre klarer vi aldri å samarbeide om å slå han. Og det er fordi Gekko ikke tok tilbake stemmen sin da han hadde sjansen. R-O-M-E-O! Romeo! Hva sa du, Gekko? Syns du det er på tide å være en helt? Det kan du bare drømme om, den usle øgle!
Vannet vil få skylda! Dette er enda mer genialt enn jeg trodde! Hæ? Hvorfor stopper jeg? Kanskje det er noe galt med motoren?